Hallo, vloggen. Det er fredag i dag, og jeg har ikke vlogget siden Spania-turen vår i sommer. Men det har skjedd en del ting de siste månedene som har vært sånn, det her vil jeg vlogge. Og det skal skje en del ting de neste månedene som jeg også har tenkt sånn, ah, det her må jeg få på film. Dette er i hvert fall en start, og så får vi se hvor mye jeg rekker, hvordan det blir de neste månedene, hvor mye tid jeg har. Men jeg har i hvert fall lyst til å få til å legge ut en vlogg litt oftere enn det jeg har gjort siste året. Så man vil si ingen. Men det er så koselig å ha en plass hvor jeg føler jeg kan snakke skikkelig, skikkelig og vise mer av meg selv enn jeg gjør på Instagram og TikTok. Og jeg føler at alle dem som ser vloggene mine, de er liksom mine venner, for de ser så mye av livet mitt, og så mye av den personen jeg egentlig er, eller ikke egentlig, men mer av meg. Så ja, jeg har savnet det her. Vi prøver å sette i gang en vlogg, så ser vi litt hvordan det går. Vi skal spise middag på Britannia med mamma og Stian, fordi vi skal feire en ting. Og det, jeg vet ikke om jeg har nevnt det her i vloggen tidligere, eller om jeg nevner det i den andre vloggen fra ferien. Men vi skal feire at Daniel har fått seg ny jobb. Hopp, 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 hopp. Så veldig glad. Men Daniel begynte ny jobb 1. august, og det er derfor vi sitter i en så lekker bil. For jeg har blitt millionær. Fordi Daniel har blitt millionær. Neida. Han har begynt som bilseller til Sulland. Så nå er det bil for alle pengene. Så i dag skal vi feire det. Og det er egentlig litt artig, for at for litt over et år siden så satt vi på Britannia og feiret at jeg hadde fått meg ny jobb. Husker jeg? Og det vlogget jeg faktisk. Det har jeg vlogget fra. Så nå skal vi feire at Daniel har fått seg ny jobb, og vlogge det, og ha det som et minne for alltid. Ja, koselig. Jeg har nettopp kommet på kontoret. Jeg hadde tenkt jeg skulle prøve å ta en sånn sneak-film av lagret. Fordi vi har sånn helt sinnssykt mye varer akkurat nå. Og noe av det artigste jeg vet når jeg går inn og ut fra kontoret, er at jeg må gå gjennom lagret. Så blir jeg sånn, shit, det er faktisk fysiske ting jeg selger, og alt det her skal selges. For det er helt sykt mye. Men det er utrolig artig å liksom se lagret, se alle varene, se robotlagret. Så jeg skal prøve å få en snikfilm, og så vise dere litt hvordan det ser ut.
En ting jeg ikke har sagt enda på vloggen, som jeg tror jeg bør si, jo at vi skal selge huset vårt. Og at det mest sannsynlig blir lagt ut uka her. Men vi skal i hvert fall selge fine, fine huset vårt. Fordi vi har kjøpt oss en ny leilighet. Det var egentlig litt spontant kjøp. For litt en eller annen måned siden, kanskje. Og vi tar over allerede om 14 dager. Og da skal vi pusse opp ganske mye. Så det en hel prosess som jeg vil ha på film. Fordi at jeg tror at det blir veldig, veldig artig å se tilbake på. Men også veldig artig å ha alle med på den the ride. Så det blir gøy, men det litt vemodig. Hva grunnen til at vi selger? Ja, eller ja. Hva årsaken det? Ja, altså, det her var jo, vi har jo tenkt på det her i ett og et halvt år. På at vi vil nærmere mamma og mormor og Celine, søstra mi, som bor i samme hus. Og så bor svigers, mor og faren til Daniel, et par meter unna dem bare, 50-100 meter unna. Så vi vil nærmere dem, og den leiligheten vi har kjøpt nå er ganske mye nærmere. Så vi har egentlig gått og sett litt på om vi skal flytte i kanskje et år. Men så har det liksom ikke dukket opp noe som har vært passende. Og så plutselig så dukket det opp en mulighet, og så ble vi litt sånn, ok, vi får på visning, får på visning samme dagen. Og så plutselig, før vi visste ordet av det, så hadde vi lagt inn et bud før den offisielle visningen var. Og så godtok selgeren det budet. Og så kjøpte vi. Så det gikk veldig, veldig fort. Gleder oss. Nå kjører vi faktisk snart forbi leiligheten. Der. Jeg vet ikke hvor jeg selv bor den. Der. Der. Oh.